Ja, hei. Jeg tenkte jeg skulle ta dette her litt sånn raskt med dere, fordi jeg sitter også i Folkets strålevern i styret der, og jeg er ganske forbanna over den hetsen som den organisasjonen har møtt, særlig i sosiale medier, men også ellers i det offentlige ordskiftet på mange måter de siste dagene, siden 16. mai. Dette er en organisasjon som har jobba hardt i ganske mange år, i ganske mye motbakke, for å vise at det er faktisk så mye forskning som er utydig på, altså uklar på, at stråling er trygt. Og da snakker vi om stråling fra mobilmaster, rutere, basestasjoner, mobiltelefoner. Og vi snakker om en stadig voksende mengde med stråling fra alt fra Fitbit-klokker til alle mulige ting vi har i hjemmet vårt. Og Folkets strålevern har stått på som F for å få satt fokus på at de reguleringene vi går etter i dag, er 25 år gamle. Det finnes ikke en sektor i samfunnet i dag som ville tillatt 25 år gamle sikkerhetskontroller, sikkerhetsrutiner på den type, også innenfor sin bransje. Du ville ikke funnet det i fly, i bil, med transport. Du ville ikke funnet det på engang hvitevarene du har på kjøkkenet ditt. Ikke sant? Mens når det er eksponentiell stråling, det har økt med en kvintillion de siste 10 årene, så er det ingen som skal snakke om at vi må se på nytt på reguleringer. Vel, news for you. Det finnes faktisk ganske mange land i verden som følger føre-var-prinsipp. Frankrike tok alt av wifi vekk fra barneskolene allerede for 2 år siden, fordi barna blei sjuke. Det var neseblod, det var urolige unger, det var hodepine osv. De fikk utslett. Og i Norge så skal vi da ha pads inn i barnehager. Vi snakker ikke om føre var. Jeg blir så sinna. Jeg har satt meg inn i dette her. Jeg har brukt så jævlig mye tid på å forstå hvordan myndighetene kan svikte så totalt. Og det er ikke fordi at de gjør det med vilje, men det er fordi de ser på feil forskning, de ser på betalt forskning. Og dette her finnes det masse eksempler på. Sånn at når dere går ut og trasher Folkets strålevern fordi at de ønsker sterkere reguleringer på trådløse nettverk, så er det fordi at de trenger sterkere reguleringer på trådløse nettverk. Det er ikke blitt endra på 25 år. Og da var utgangspunktet 100 kilo mann, marine. Over 6 minutter kontinuerlig stråling, ok? Uansett, hvis du bare gidder å sette deg ned og leite, se gjerne på min profil, så vil du se at jeg har rett. Du vil se at du tar feil. Og det er kanskje litt vondt å svelge. Fordi en annen ting jeg kan veldig, veldig raskt si, det handler ikke om at vi vil ta bort trådløse nettverk. Nei da, vi skal bare ha trygge stråleverdier. Det betyr at vi gjør som i land som i Sveits, hvor vi senker grensene for hva som er tillatt å sende ut. Og det koster mer for teleselskapene. Og det også gjør det litt vanskeligere å ruste opp Norge uten å være helt ukritiske. Sånn at det er klart at dette er en kostnads... Hva heter det? Man må veie kostnad mot nytte. Og dermed så skal vi bare sette hele fuckings befolkninga på spill. Så det her finner jeg meg ikke i. Og jeg tar den diskusjonen med hvem som helst, når som helst, hvor som helst. Okay?